så mye. Jeg har vært I Mombasa to ganger selv før, og jeg har alltid tenkt på at det bare de hvite rike som får lov å kose seg med det her. Og alltid tenkt på stakkars langsbarna, som ikke aldri har fått lov å se det her, når det egentlig bare ligger 8 timer med Busunna, skolen deres. Så nå, det gjør skikkelig godt hjertet på å se hvor gøy de har det, og at de virkelig får tidlig spittesværing. Det kommer de aldri til å glemme. Så det veldig gøy, og de har masse morsomme spørsmål, og de veldig overrige.